Stavanger, the most beautiful city in Dagen starter faktisk med sol i Stavanger i dag. Men ikke gled dere for tidlig, det varer ikke lenge. Det bare et par timer. I ettermiddag så kommer regnet tilbake. Innen det så har vel temperaturen kanskje rukket å bli 18 grader. 18 grader regn er vel ikke akkurat drømmesommerværet, så det blir ingen drømmesommer i ettermiddag, nei. Og ja, langtidsvarslet er ikke noe særlig bra for de nærmeste dagene. Det er vel ikke godt for noen dager, for å si det sånn, men det er for de nærmeste dagene det skal regne mest. I Spania der har det blitt riktig varmt igjen, det er hetebølge på gang, og det sprer seg opp over Frankrike. Kunne det bare nådd Norge, som at de hadde fått litt fint vær i Stavanger. Prøv å kose dere, selv om det ikke er godt vær. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er et skap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.